Als ik gisteren had, had ik op de boot moeten zitten. Dan heb ik niet meer aangehouden. Je moet vaak wassen, maar die poesen. Ja, zie je dat? Hun ligger der og svarer. Han var veldig kjærlig nå. En kose far. Ja. Du har litt annen mat. Ja, så da må du si noe til de andre. Nei, det er det da. Gå opp her, opp her. Nei, vent. Nå kommer den. Å, stakk. Ja. Hva er det du driver med nå? Jeg bare sitter der og konkurrerer. Det var kameraten din som startet å gå inn og skjønner.